Altså, men da vi på, vi på Google-kontorene. Her har jeg aldri vært før, så det skikkelig spennende. Men vi med på YouTube nå i Norge med tanke på at Spillexpo snart kommer opp. Jeg gleder meg kjempe mye. Og da skal vi... Og da, med tanke på at de nå her, så har de også arrangert liksom forskjellige workshops og pre-parties for Spillexpo og sånt. Så nå vi her på Google-kontoret og skal på en beauty-workshop. Det blir spennende. Men vi skal visst opp og ta bøker, sånn kan vi bare legge det her. Ja, ja. Ting! Lute! Og lute er alltid nice. Det setter lys på. Fikk en Great Movies bok, og en t-skjorte, og en kjærlighet, og en penn. Det var kjærligheten. Er det en penn? Det er ikke noe, det er ikke noe blekk i den, på en måte. Eller... Vent! Ah! Hva skjer med sminken da? Ok, så vi har nettopp hatt et foredrag, eller en liten workshop-greie med en av de som jobber i YouTube i London, på liksom, hovedkvarteret der. Og det var veldig, veldig bra, og jeg fikk veldig mange nye tips og triks, så nå skal bare kanalen vokse og bli bedre. Og det var veldig moro å møte veldig mange. Og han som holdt det her var veldig, veldig hyggelig og veldig, veldig flink. Han visste hva han håper med, og det var veldig mange imponerende tall. Hei! Vlogception! Jo, jeg Helena der. Yeah. Jeg Sunniva Ganga. Jeg Anna Birgis. Og jeg Mathilde Bakken. For det vet dere ikke. Vi er de siste her, vi var kjempetrege, men vi har hatt det kjempegøy, så veldig, veldig bra. Ok, så da jeg på vei hjem. Det var veldig, veldig moro, og jeg føler at jeg har lært veldig mye. Så nå jeg klar til å forbedre kanalen min, og bare gjøre det beste for dere. For det jo derfor jeg her, fordi at jeg ønsker å... Ja, bli bedre på det jeg gjør, og ja, bare gjør det bedre, egentlig. Så nå skal jeg hjem, og så i morgen så er det Spillexpo pre-party, som jeg gleder meg veldig til, som også er YouTube som arrangerer. Fordi endelig så har de kommet til Norge, og det er kjempekult, og det er kjempestas. Oi, nå er jeg rød. Men vi ses i morgen, og ha det bra!